Hallo, hjertelig velkommen til kanalen. Mitt navn er Fredrik Elderwin, og hjertelig velkommen til et adventure map her i Minecraft som da heter Secret Rooms, som rett og slett går ut på at vi skal finne de hemmelige rommene på enkelte levelene som vi da har. Så vi trenger egentlig ikke gjøre det mer avansert i det. Sånn her ser lobbyen ut. Det er Secret Rooms her. Mappet er laget av en som heter Blossies. Du finner også mappet under, link i beskrivelsen. Her har vi da forskjellige leveler. Level 1, level 2, 3, 4 og 5 som er den siste. Og så har vi selvfølgelig How to Play som vi skal ta og gå inn her nå. Ok, skal vi se her nå da. I alle dager. Ok, fy flotte. Seriøst? Jesus Kristus på det hele korset i Jerusalem. Hvorfor må jeg få en halv bibel med tekst der? Så det står her, hjertelig velkommen til hemmelig rom, som er laget da av Blossiest. På det mappet her så skal du spille gjennom 5 leveler, og hver 5 leveler inneholder 5 forskjellige ting på de hemmelige rommene. De 5 rommene inneholder en skatt som du ser rett foran deg. Så da er det en diamant, en emerald, en nether star, en totem og en gullapple. Gullapple faktisk. Ok, nå ble det skikkelig trendy her. Fy flate, gullapple faktisk. Din jobb er å finne alle sammen, alle skattene her på hver level. Og og vi får også en tip bok hvis vi står fast. Den er grei. Da er jeg egentlig mer eller mindre klar. Da kan vi ta og rett og slett bare gå ut igjen, og så starter vi. Secret Rooms by Blossiest, level 1, common house, let's go, level 1. Og så har vi en tipbok. Du må bare klikke på en tip, så vi får tip point counting, bla bla. Og så har vi, ok, den er grei. Se her, ja. Level 1. Ok, så da skal vi finne hemmelige rom, altså. Artig. Ok, så starter vi med å gå her i hvert fall da. Her er det kobber, jeg kan ta med det. Kan jeg ta og gjøre. Sånn, det sikker noe bak til der. Ja, kassa. Kassa. Oi, der får vi det emerald nå. Nummer 1. Herlig. Ok, da har jeg ikke fått det skravgjærlig fort da. Allerede finner liksom. Her har vi jungle wood. Ok, her har vi muligheten til å gjøre ting. Kan vi plasse den her ute, eller? Nei, den kan ikke passe ut. Her er mat. Det er greit å ha med seg mat. Tilfølgelig til å bli sulten. Her er ingenting. Her er ingenting. Her har vi poison, invisibility og luck. Ja vel. Enchantment table. Ok. Er det noen greier her? Må jeg klikke på knappen her? Nei. Jeg kan ikke gjøre den. Jeg kan ikke åpne døra. Hva med her da? Er det noen greier her, eller? Ingenting. Kan jeg ødelegge den her? Det kan jeg. Ok, jeg kan ødelegge den. Nice. Haha, da vet jeg jo på hva som er hva, skulle du si. Jeg var det, folkens. Det der, det står i bildet helt tilfellig her, vet du. Fem nå. Det er lettis, jeg skjønte, altså. Hei, Thomas. Jeg er ikke født i går. Ok, skal bare sette dem her inn i inventory. Jeg tror ikke jeg trenger dem her i det tatt, da. Jeg vet faktisk ikke. Her er en annen. Her. Wow! Jeg så at jeg hadde mistet litt den i hunger, så jeg skulle bare ta en bit av kaka. Altså, kødde, eller? Fett, jeg digger allerede, ass. Gullappel. Herlig, da har vi 3. Og da er det sikkert noe bak den her også. Skal vi se, kan jeg ødelegge den? Ja, nei, men skjer man det. Oh. Ok, da må jeg sikkert stå her. Og så må jeg sikkert hoppe over da. Det må jeg vel. Nei, vi gjør det fremme min forresten. Ok, er det fremme her kanskje? Ok, det gikk ikke. Prøv igjen. Det går ikke, jeg tror det går høyere fra. Fra kaka liksom, jeg tror ikke det går høyere liksom. Yes, jeg klarte det, nydelig. Nether Star, da har vi 4 ting. Altså, herregud, hvor lang tid jeg brukte på det her. Her tok jo 0,9, så den var dritenkel. Skal vi se om jeg tenger opp her da, skulle du si. Nei. Hvordan gjør jeg da? Er det sånn jeg gjør da? Er det sånn jeg gjør da? Er det sånn jeg lager charcoal da? Sånn jeg gjør det. Ok. Skal vi se, putte en charcoal her da, og en charcoal der. Det skjer ingenting. Men hvorfor er det lava her, og hvorfor er det vann her liksom? Jeg skjønner ikke det der. Jeg skjønte. Nei, ikke dø! Aha. Ok. Vent da. Hvis jeg... Den brenner litt sånn at den er brenn. Det gjør den. Nei, ok, jeg må helt ned. I got it. I know. Jeg tror det fungerer, jeg tror ikke den brenner opp. Hvis jeg skal lage en fiskestenger nå, sånn. Oi, hva fikk jeg her nå? En breaking, hvis jeg er sånn. Og så går den ned. Jeg er et geni, folkens. Og da har vi... alle sammen.
Level complete! Woohoo! Ja, for flott, det var enkelt, ass. Seriøs, blåstis. Det var dritenkelt. Ok, let's go. Level 2. Level oss. Skal vi se da? Castle. Ok. Da kan ikke jeg gå heller, da. Ok, jeg skal begynne her. Ok, nice. Skal vi se. Jeg tar bare ned meg, ja. Ja, nei, men. Skjer man det. Vet du, jeg tar med å komme med meg. Altså, jeg ser at han har gjort det her, og laget det som, både, som en dekorasjon. Jeg liker det. Resten vil jeg ta med. Totemet fant vi med en gang. Digas painting. Ta med her, ta med alt det. Så vet jeg i hvert fall at jeg har si, nok av det. Sånn type kan jeg lage her, og så kan jeg gjøre den ned da. Den lukker jeg nå. Ok, kapisj. I knew it. Åh, det her er for enkelt, ass. Det her er for enkelt. This is too easy for me. Give me a challenge, eh? One bøtte. Cobweb. Anvil. Ender chest. Det her er noe maleri. Med en gang jeg tenker det, så tenker jeg at... Ja, det er jo mulig å gå ut, da. Ikke at det er mulig å gå ut. Skal vi se. Kan jeg ikke gjøre lag? Aha. Og ingenting, ok. Nice. Altså, det her går jo på skinna her. Det her går jo seriøst på skinna. Enkelt. Ok, men i alle fall, da har vi tre ting. Vi kan ikke gjøre noe av dem her. Skal vi se hvis jeg putter vann inn her. Det skjer ingenting. Det er jo mulighet for meg å komme på toppen der. Ja, det er jo hvis jeg bare gjør sånn som det. Skal vi se. Hvis jeg gjør sånn som det her. Nei, det var ikke. Hvor kan jeg plasse ut den her da? Er det noen spesielle som kan plasse ut på, eller? Altså, hvordan er det hvis jeg kommer opp dit liksom? Det er jo det som er spørsmålet mitt nå. Jeg må jo komme opp dit på denne måten. Skal vi se noe bak den her, eller? Nei, det er det ikke. Kunne vært da. Men hvorfor? Jeg skjønner ikke hvorfor det er en ender chest her liksom. Hvis jeg gjør sånn, skjer det ingenting, ok? Kan jeg gjøre noe? Nei. Sånn da. Skjer noe da? Nøy til det, vet du. Her kan ikke jeg gå. Gjennom. Men! Det er minecart! Jeg skjønte! Jeg har faktisk på alle tre også. Ok. Nå på alle tre, ja. Der har vi emeralden. Da har vi fire stykker igjen. Fytti katta der, jeg går fort unna. Her ser det ut som rager jeg fort unna. Det er helt vilt. Ok, må vi klatre opp her. Og så, ja, kan vi gå opp. Og da på toppen, ja. Ok. Haha, jeg skjønte. Så da er det den siste questen, skulle du si. Vi har fire stykker. Totem, vi mangler Netherstaren, gjør vi. Netherstaren mangler vi. For jeg føler jo det nå. Skal vi se, jeg føler jo det skal gjøre sånn, kanskje. Skal vi se, oppi her. Nei. Kan jeg ødelegge den her noe sånt der? Kan jeg gjøre sånn? Det kan jeg. Kom her da. Jeg skjønte. Et barnelskiring, ass. Det er senkelt da. Det er sånn. Der da. Hey, level completed! Woo! Det her var faktisk morsomt. Det var overraskende morsomt faktisk også. Level 2 er klart. Da er vi klar for level 3. Workshop. Nei. Ok. Dette er sant å bli utfordrende, gutta. Her har vi masse enchantment-bøker. Her var det boots, akkurat. Vi har dem i kista, i tilfellet vi trenger dem. Vi har ikke til å ta dem med. Ta på dem. Og så må jeg gå gjennom absolutt alt og se om er det noe jeg mangler. Se her, ja. En bok opp igjen. John Lentry 13. Today I discovered I can fit through one block gaps. Of course I had to seem to be flying, but still cool. Jeg skjønner ikke hva jeg mener med det, men... Den er grei. Booking Quill. Endelig en Booking Quill fant vi her. Orange Banner. Fant 6 stykker. Her står det. Oi, jeg fant masse greier. Hey Kelsey, can you remind me to make more fire resistant pots? Also, I messed up making some banners. Could you wash them off? But don't use my sink. I like my sink. Hva mener du med I like my sink? Her er enda en. Nether hoe. Vi fant en hog da.
Note to self, fix a second lamp for the furnaces. It seems to be broken. Second lamp for the furnaces. Ok, da er vel en redusor lamsa der. Ok, så jeg sparer på dem. Bruker en nether hole. Kapim, kapim, kapim. Her har vi glass balls. Nice. Da skal vi lage firepost, tydeligvis. Så skal vi vaske bandersen. Det vet vi hvem vi gjør. Vi har mango cream, vi har gunpowder. Men vi kan bare ta oss bruk. Vi tar en nether wart. Og så skal vi ta og vaske den her. Blås i sink, do not touch. Sorry, jeg skal oppes, men jeg skjønte å ta det inn. Interessant. Nice. Oi, her er det redstone vi gjør jo. Å fy flate. Her er vi charcoal. Ok, så vi skal tydeligvis brenne ting. Og så har vi shield. Skjønner ikke det. Åh, diamond. Nice. Herlig. Ok, da har vi funnet alle den første tingen da. Ikke verst. Ikke verst. Awkward potion, nylig. Magma cream. Kjører på. Har vi noe mer? Her har vi en greie. Enderpøl, den kommer vi ta med oss. Der, pisten. Her har vi vann. Her har vi lava. Det gir ikke mening. Vi skal sikkert ned dit. Vi skal garantert ned dit. Vi skal garantert 100% ned dit. Hei, hva er det så? Ok. Og da har vi... Ok, vi hadde en broken quill, ikke sant? Vi hadde den her. Today this girl can feature one block gaps. Of course, it should be flying. Let's see. Altså, jeg må fly for å komme ned her. Bort av enderpølen min. Hæ? Tok ikke jeg med enderpøllen da? Åja. Ok. Vi har en limited da. Det var svanten. Men der har vi også en elite da. Ok. Det fikk jeg ikke da. Kan ikke jeg kaste den en tatt eller? Det var meg å gjøre sånn som det... Skal vi se om jeg gjør sånn der. Nei, det fikk jeg ikke. Der da. Ok. Sånn. Da kommer vi oss opp. Og så litt rann. Thank you. Gimme to me. Ey. Goddamn, goddamn, goddamn. Nice. Ja, fy flate. Det her går ut som en lek det her også. Jeg har bare funnet en da, men jeg føler at vi kommer oss så langt. Ok, men nå hopper vi ned i det der flammebadet, skulle du si. Der. Der da. Der visste ikke jeg fant det til, ass. Eller gikk han. Legit. Press on strong. Hey, da har vi to. Kult. Da har vi to ting. Escape button. Der. Og så er vi tilbake. Ok, konge. Da mangler vi tre ting til. Har vi noen maling, egentlig? Har vi noen painting, liksom? Her er en peting, som er super på hodet. Jeg skjønte! Jeg skjønte! Totem! Ja da, søyer! Hvorfor har vi så mye rabbitfoot liksom? Hvorfor har vi så mye kaninføtter og gull? Hæ? Hvorfor? Og hvorfor er Dragon Breath liksom? Jeg er litt usikker om jeg faktisk forstår det eller ikke. Ok, sånn. Også fermentet Spider Eye. Jeg prøver, jeg er litt usikker om jeg kan bruke Magma Cream her faktisk, men jeg prøver Glistering Melon. Skal vi se noen andre ting jeg klager med? Vi hadde jo Golden Carrot og Rabbit Foot der, ikke sant? Det var mye spennende greier her. Poison her også. Ok, den er awkward. Hvis jeg tar Glistering Melon her nå, så får jeg... Ah, for weakness den, ja. Ok, det er vel garantert ikke weakness jeg skal ha. Altså, jeg er ikke noe trollmann, ass. Ok, da prøver vi i hvert fall kaninfot. Nei, det er virkelig så bizarr, ass. Det her virker sykt bizarre, skal plutselig bruke rabber, en kaninfot liksom, til å lage en drikke. Det er helt små for min del. Altså, det her så, Bruce her så ikke ut siste gangen på Minecraft-sjøring. Jump boost. Ok, her snakker vi. Her snakker vi. Fix that second lamp for its inference, it seems to be broken. Jeg skal fikse det, ja. Altså, hva hvis jeg plasserer en call her, Isabel? Skjer ingenting. Hva hvis jeg plasserer en call her, Isabel? Nei. Her. Hei! Da begynte det noe lys. Ok, men jeg har ikke fikset den her, liksom. Ja.
Ok, så jeg skal finne et mønster, altså. Det må jeg ikke. Oi, kan jeg ta ut meg, da? Ja, sånn. Det var det. Nei. Jeg er her igjen, da. Jeg skjønte. Ok, så vi har tre ting. Nå står jeg litt fast her, nå begynner det å bli vanskelig, faktisk. Vi har tre ting. Vi har fått alle lysene til å funke, unntatt en. Og det som er greia her nå, er at vi har en her. Og så har vi en... Hva skjer, den eller den? Den nederste. Sånn. Og så har vi en over her. Og en her. Og da er det en som mangler her, da. Hvem er det som mangler her, da? Du som mangler det? Nei. Du fungerer ikke. Du... Ok. Funket det? Nope. Åh! Prøv igjen. Aha! Ok, ja, men da gjør det mening. Da gjør det faktisk mening. Sjekke her, da. Rytta, greia. Rytta. Ja. Aha. Ok, nå begynner ting å gi litt mening her. Grapper det. Nice. Og vi har... Fant ikke vi en pil bort der, eller var det på forrige, da? Ok, så var det én pil, og var det én bue. Men det er jo ingenting å skyte på. Altså, faktumet her, det er jo at jeg brukte endepølen her nå til å gå opp, dra opp her, når vi egentlig skulle ha brukt en sånn som det her. Når vi egentlig skulle ha laget et sånt jump-pull-greier. Så da kan vi hoppe opp på der, liksom. Det er det som er på en måte meningen. Mener jeg for deg, da. Er det noen hemmelige, skal du si, er det noen hemmelige bøker som jeg må slå på elevet? Jeg vet ikke. Skal jeg hoppe opp en plass, liksom? Skal jeg hoppe opp her? Skal jeg gå opp på toppen? Skal jeg... Det gir ikke mening, og så har jeg ikke noen lapis til, liksom. Ok, nei, jeg må rett og slett ta oss og bruke boka. Jeg vet ikke, jeg skjønner ikke på hvordan jeg skal få det til. Emerald. Enderpearls can be used to clip into transparent blocks. Glass sea lanterns, glowstone and charm tables. Ok, så jeg fant ut at hvis jeg går utenfor her, så forsvinner, ikke sant? Så jeg skal kontinuerligvis gå igjennom blocks. Det gir ikke mening. Skjønner. Jævla forbanna drit, ass. Skjønner. Jeg skjønner. Hey! Woohoo! Ah, den siste her var ute igjen, ass. Jeg har brukt så lang tid på den siste her. Så da skal jeg rett og slett være litt slem med dere, faktisk. Så hvis dere lurer på hva som skjer når jeg fullfører level 4 og level 5, for jeg regner med at jeg kommer til å ta litt lengre tid, bare på de tre levelene her, så har jeg brukt 40 minutter. Så hvis du ønsker en ny episode av Secret Rooms, så får du ta og legge en stor tommel opp. Du får ta og legge en kommentar i kommentarfeltet, og så får du ta og abonner på kanalen min, og la meg vite i kommentarfeltet om dere ønsker en ny episode av her, for jeg kommer ikke til å gjennomføre level 4 og level 5 i denne videoen her. Så da vet dere rett og slett på hva dere har gjør hvis dere ønsker en ny episode. Så snakkes vi. Så får du ha en fantastisk, fantastisk fin dag videre. Ok, ha det godt da.